en halvtime ut i første omgang, er stillingen 0-0. Han er ikke the special one, men en ganske spesiell 22-åring fra Oppland. Eidins store forbilde er José Mourinho, og en dag skal han selv bli manager i Premier League. Jeg heter Eidin, og jeg blir Norges Mourinho. Eidin Jonlich fra Søndre Land i Oppland er bare 22, men med kallenavnet Mini Mourinho. Det finnes verre ting om det kalt, for å si det sånn. Har han nådd langt på rekordtid? Jeg er den yngste som har tatt UEFA B-lisens i Norge i en alder 18 år, så er den yngste noensinne i moderne fotballhistorie til å få UEFA A-lisens i en alder av 21 år. So what's gonna happen? I make a pass down there. You played off me. Han mangler bare UEFA Pro-lisens, som er den høyeste trenerutdanningen. Nå studerer managertalentet fotball i Southampton. Samtidig er videoscout for Wolverhampton. Til våren er han ferdig, og da vil han hjem. Da vil jeg komme tilbake til Norge, hjem og bidra som trener eller spillerutvikler. Lære fra andre trenere og bruke det jeg har lært til å utvikle nye spillere i Norge. Men det er ikke tippeligaen som er det langsiktige målet. Toppet for meg er å bli manager i Premier League. José Mourinho er jo store forbedrene, men selvsagt så er Jørgen Klopp utrolig stor under han, og selvsagt så er Alex Ferguson, kan jo ikke syne på han. Hvis du kombinerer alle de tre, så får du nok en veldig supertrener, mener jeg, men med riktig læring, riktig mentor og erfaring, så kommer jeg til å nå toppen. Han har i hvert fall kjørt eliten til Mourinho. Oppsettet for neste